Jeg er Ayan C på den kjønnen. Velkommen til min kanal. Jeg sliter med å holde blikket inn på kamera. Lyst til å se alle andre steder. Men jeg tror det er lite for at jeg nå sitter sånn her. Men sjekk. Hvorfor filmer jeg det her? Hei. Jeg skal ikke gå rundt. Velkommen til min kanal. Hvorfor ser jeg på den? Hei. Velkommen til min kanal. Jeg heter Ann Charlotte. Annelott. Litt lettere å si. Eller vet ikke. Jeg blir veldig glad om du, du abonnerer, så at du ikke bare subscribe. Du kan bruke den lille, det lille bildet nede til høyre. Det bitte lille bildet av meg. Bedre. Planen er å legge ut videoer jeg har lyst til å lage for første gang. Om dere har noen ønsker, så si fra i kommentarfeltet. Jeg jobber som personlig trener, så trening er en stor interesse. Jeg kommer til å lage noen videoer som går ut på trening. I form av vlogs eller treningsvideoer. Jeg er veldig glad i mat. Så food challenges tester. Altså, jeg har sett sjukt mye på 10,000 calorie challenges. Altså, i mange år har jeg hatt lyst til å ha en YouTube-kanal for å kunne ha en 10,000 calorie challenge. Så egentlig så må jeg bare få 1000 følgere sånn at jeg kan feire det med 10,000 calorie challenge. Dere må ikke bare subscribe sånn at det går, please. Husk å abonner. Det er litt rar da, sånn at sannsynligvis så blir videoene morsomme. Enten så skal du le, det blir underhold, eller lære noe av å se på videoene mine. Oi, nå skjønner jeg hvorfor du burde kjøpe en lys og sånn. Det jeg får bruke sola, ja, tenker jeg. Men husker du hva du skulle? Trykk på subscribe. Ok, ha det. Ok, jeg må trene. Gullerud bråker noe.